Kanonene klare. Kanonen, fyr! Varmvattnet, og så begynner vi å pusse. Da tar to mann, og så tar vi sammen tommelene og hiver dem i kassene. Så får vi sette inn til det forrige. Ja. Men la det skarpe skuddet stå igjen der, så har du pustet opp under kulesekken. Åtteglass! Presenter, gevær!
Heis flagget! Kjære gjester, kjære medarbeidere, mine damer og herrer. Vi feirer i dag Norges 178. nasjonaldag. Når vi på en dag som denne gir oss litt tid til ettertanke og sammenligner vår situasjon og vårt land med den øvrige delen av jordkloden, så må vi vel kunne konstatere at Kongeriket Norge og dess innbyggere er særdeles heldig stilt. Riktig nok sliter vi med ulike problemer som i det daglige liv kan virke alvorlige nok for den enkelte. Men ser vi alt i et videre perspektiv, så bør vi vel kunne innrømme at disse problemene tross alt er relativt beskjedne. Mens store politiske omveltninger, kriger, hungersnød og terror har preget store deler av verden, har vi gjennom de siste 47 årene hatt det privilegium å kunne leve i frihet og fred med råderett i eget land. Denne utviklingen og disse privilegiene har vi imidlertid ikke fått gratis. De har kommet som et resultat av en mangeårig, målrettet utenriks- og sikkerhetspolitikk basert på erfaring, nøkternhet og realisme. Vi har forstått og hatt klart for oss at nasjonal sikkerhet og fred ikke er selvsagte goder, men noe man først må kjempe seg til og siden pleie å stå vakt om. Dette har krevet ressurser, innsatsvilje og til dels store forsakelser på mange områder. Men i erkjennelsen av at vi ikke har kunnet basere vår nasjonale sikkerhet og godtroenhet på utenrikspolitisk ønsketenking, så har vi inntil nylig vært villige til å yte det nødvendige for å sikre vår fremtid som en suveren nasjon. Nå har imidlertid det skjedd at supermaktkonfrontasjonen og spenningsforholdet mellom Sovjetunionen og USA ikke lenger er til stede. Sovjetunionen har gått i oppløsning, og Warszawapakten eksisterer ikke lenger.
Faren for en stor krig synes dermed å være over, og alle her i landet er selvsagt veldig glade for det. Imidlertid så virker det som om de politiske miljøer nå er blitt så glade at de mener at nasjonale tryggingstiltak nærmest vil være overflødige i fremtiden. Da er det på tide å minne om det gamle russiske ordtaket som sier at kloke mennesker lærer av andres feil, mens dumme mennesker må lære av sine egne. Helt siden Adam og Eva ble kastet ut av paradiset på grunn av grådighet og dumhet, og dermed viste den sanne menneskenaturen, så har faren for konflikter vært til stede på jorden. Gang på gang har vi fått demonstrert at de som er naive og godtroende, og ikke tar tilstrekkelige forhåndsregler, før eller senere vil bli utsatt for overgrep fra andre. Fred i vår tid, proklamerte den britiske statsminister Chamberlain da han kom hjem etter sitt famøse møte med Hitler og Mussolini i München den 30. september 1938. 6 måneder senere hadde Hitler brutt alle avtaler. Tyskerne rykket inn i Tjekkoslovakia, og den andre verdenskrigen var begynt i et urolig og labilt Europa. Situasjonen i dag begynner å få mange likhetstrekk med mellomkrigsperioden, altså 1930-årene. Et gjenforenet Tyskland står overfor en rekke økonomiske og sosiale utfordringer og problemer. Jugoslavia slites i stykker av borgerkrig, og flere av de gamle fyrstedømmene er i ferd med å gjenoppstå nede i Europa. Sovjetunionen er gått i oppløsning, og Russland preges av økonomisk kaos, og de tidligere delrepublikkene utarmes av indre konflikter. Nøkkelbegrepene i forbindelse med den situasjonen vi har i dag er med andre ord ustabilitet og usikkerhet, akkurat som i 1930-årene. En av hovedgrunnene til at Norge ble trukket inn i den andre verdenskrig og måtte tåle okkupasjon og undertrykkelse i 5 år, var vår manglende evne til å holde orden i eget hus og til å ivareta de forpliktelser som påhviler en suveren stat. Vi hadde nemlig forsømt det apparat som skulle håndheve vår suverenitet og sikre vårt territorium, og hadde dermed ingen mulighet for å hindre selvtekt i våre farvann fra de krigførendes side. Og hva resultatet ble, det kjenner vi alle. 9. april 1940 lå torpedojageren Eger i Stavanger, som et av de svært få operative marinefartøyene Norge disponerte på det tidspunkt. I en meget uklar situasjon besluttet sjefen ombord, kaptein Brun, å gripe inn og gå til aksjon mot inntrengerne. Den tyske 10.000 tonneren Roda ble senket ute i Åmøyfjorden her, og 2 fly ble skutt ned, sies det, før Eger måtte gi tapt etter å ha blitt ødelagt av et intenst bomberegn fra en stor flystyrke. 8 mann mistet livet. Egers innsats og skjebne i denne aksjonen var kanskje ikke av verdenshistorisk interesse den gang, men nasjonalt sett var den uhyre viktig for vår selvfølelse og for den frihetskampen som fulgte senere. Eger-monumentet, som står her, skal derfor minne oss om 2 vesentlige ting. På det første skal det advare oss mot å gjenta den sikkerhetspolitiske naivitet og de feilvurderinger som blant annet førte til at disse 8 unge nordmennene mistet livet. På det annet, og det er minst like viktig, står denne steinen som et håndfast minne om at det midt i kaoset under overfallet på Norge fantes mennesker som fremviste de 3 egenskapene som er uløselig knyttet til en fri nasjon, nemlig patriotisme, besluttsomhet og offervilje. Derfor minnes vi i dag David Johan Magnus Blid, Einar Arnold Eriksen, Olga Andreas Gjertsen,
Konrad Pettersen, Sverre Ringgård, Willy Norman Skau, Oskar Stentorp, Tor Agnar Johannes Øyen. Jeg takker alle som kom her i dag for at dere ville være til stede. La oss hedre de falnes minne og glede oss over at vi kan feire 17. mai som frie mennesker i en fri nasjon. Jeg ønsker dere en riktig god 17. mai. Takk for oppmerksomheten. Grønn. Rett. Ved syden. Gevær. På aksel. Gevær. Presenter. Gevær. På aksel, gevær. Ved siden, gevær. En gang takker dere for at dere kom til stede i dag og ønsker dere en riktig god 17. mai. Takk. Dagbønn på plass.